Hva mener du? Nei, så jeg har her raren. Ja. Og det skriver atter fram og ja, dette. Drakk og her og ja. Kanskje telefonen, dette, ja. Atter skriver. Kan ikke bare si at jeg fyllt bare vi, og tog gjør det, og så tog lukket alt det her, hvordan lenge, fær til, hvordan lenge til prosessene. Ja, altså hvis jeg skal kaste ting, og ta skal oss ikke være her, da? Nei, men vi skulle avbråte åren, så det hadde skal være innslaget for å se. Så hette jeg meg at den prosessen mittelen til og hadde her, ja. Stålen. Så et eller annet sted at du har skrivet ned sinter og har vært ivrig og gjort vi og jeg har fyllt vi så godt som jeg kan. Så sitter du etter stålen nå, eller hva? Ja. Vi vet om boksen. Du blir så opptatt av prosessene. Ja, jeg halte det. Jeg endte simpelthen her ja. I ja. Sandsen her. Ja. Ja. Og så på et eller annet tørspunkt så kommer det så til helvete. Så ja. Og så færkastet. Ja. Og da reiser du så han kan skal koppe hvis vi det er heldig. Ja. Men spørningen om jeg skal ta alt lukket til vi tar, eller om jeg skulle stekke midtelen, så for jeg være sikker på at han detter på den rette. Jeg hadde vært en god mat. Ja. Jeg hadde, men jeg kunne godt huske meg at vi tar bare til vi at du kom til å si på stålen om han kan ha mat av båten. Og så snakker vi hvor jeg er herfra. Ja. Ok.